Tripple D, Den er ikke klar. Tripple D er verdensherredømme. Dere er ikke klare for dette her. Se de hater på det. De vil være som det. De er sure for det. Men du kan ikke noe for det. Det finnes ingen andre som det. Nei, det finnes ingen andre som det. Det finnes ingen andre som det. Nei, det finnes ingen andre som det. Du kommer til meg. Hva vil du gjøre? Du kommer til meg. Så hva vil du gjøre? For nå er du her. Hva vil du gjøre? Du kommer til meg. Klar til å forføre. Se de hater på deg. De vil være som deg. De er sure for det. Jeg lyver til deg om Tine. Jeg lyver til deg om Eline. Jeg lyver til deg om Aline. Jeg lyver til deg om Trine. For nå er du her. Hva vil du gjøre? Du kommer til meg. Klar til å forføre. Trine og Tine, det får meg på trynet. Og det sier jeg ikke må lyve, men er følelser forstyrre. Jeg lyver til deg om Tine. Jeg lyver til deg om Eline. Jeg lyver til deg om Aline. Jeg lyver til deg om Trine. Det finnes ingen andre som det. Nei, det finnes ingen andre som det. Det finnes ingen andre som det. Nei, det finnes ingen andre som det. Du gjør meg så gal. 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 Gjør meg gal. Så gal. Du gjør meg gal. Tripple D, 2024. Tripple D. Kommer tilbake til tronen. Mesterverk. Du kommer til meg. Hva vil du gjøre? Du kommer til meg. Så hva vil du gjøre? For nå er du her. Hva vil du gjøre? Du kommer til meg. Klar til å forføre. Hva kan man gjøre? Det er ikke det som du vil høre. Tripple D. Jeg lyver til deg. Jeg lyver til